Hei og velkommen til en ny episode av Kult TV live på Ordentlig Radio. Det en glede å få ha en ny episode her I dag. Jeg har med en veldig spesiell gjest, så jeg har lyst til å få mest mulig tid til å snakke med, så vi hopper rett I det. Ja. Jeg har med Hayokin. Yes. Fra Ton & Bricks, fra evneverk, fra kunst, fra rap, fra hiphop. Ja. Velkommen skal du være. Jo, takk for det. Jeg kan jo namedroppe at vi hadde jo et lite intervju på et par minutter etter Kultfestivalen I år. Ja. Som var stemmer. Kult, som dere kan sjekke ut på YouTube-kanalen. Men nå skal vi gå litt mer dypdykk I ja. Hayokin. Mm. Og som aktuell med ny album, EP, album. Ja, ja album, konseptalbum. Veldig konseptalbum, som jeg gleder meg til å snakke masse om. Vi kan jo si at det heter Fra torsdag til torsdag. Ja. Men... Vi så heldige at Hayokin har også tatt med noen smakebitter av noen ny musikk. Ja, yeah, noen nye låter som kommer på evneverksskiva som kommer snart. Yeah. Da har vi liksom solo, to soloer da. Martin Massive har jo en solo, jeg har en solo der. Yeah. Så jeg tenkte vi kanskje spiller min solo. Ja, fett. Og så jobber jeg med en ny skive. Jeg må lage musikk, eller så på en måte dør jeg på en måte inni meg ja, ja. Jo, så jeg driver med en ny skive, og da har jeg vel sånn 5-6 låter allerede ja. Så, har den fått noe arbeidstittel enda? Ja, nei, det har den ikke sånn cover og de tingene der har jeg ikke på plass da. Men jeg bare lager mange låter ja. Så det kommer liksom evnevert først Så kommer min nyeste skive da yeah. Plus at jeg nettopp ute med nå yeah. Så det blir en sånn lang kø liksom omtrent Ja, men det blir kult ja, Det blir jo sikkert noen singler mellom her også så, ja, det kommer mye etter hvert Kommer mye, og noe av det skal dere få høre I dag Samt noen låter fra det nyeste konseptalbumet Ja yeah. Og så kunne vi jo, du nevnte jo det med Martin Massive jo den andre delen av evneverk da Ja, det det Skal vi bare starte med å spille av den... Var det sololåta di fra Evneverk? Nei, fra en sånn ny skive da Det bare sånn flunket ny låt sånn, oh, ja, ok som, Hvis du tenker på den der Lukke meg Ja yeah. Jeg kan også si noe om den Ja, yeah, gjør det ja, Jeg jobber jo på et sånt lager Med en som heter Jon Vegard Ness Fra en sånn rockerband som heter The New Death Cult yeah. Som også ute med en skive Det har jeg hørt om Ja, ok, jeg jobber med han som synger og spiller gitar Ja, kult altså, En skive som heter Supernatural yeah. Den nye skiva av dems Og da bare spørte jeg gidder å spille noen gitar på låten her yeah. Den var jo basically ferdig, men så tenkte jeg Kult hvis han spiller noen gitar yeah. Og så det ble litt sånn artsy Så jeg har en veldig positiv feeling da Hvor, oi shit, han løftet liksom Låta Ja, fett Så det ble jævlig kult Ja, men kult da Så da får dere høre Jon Vegard Ness fra The New Death Cult Sammen med Hayokin ja. Live på Kult TV på Ordentlig Radio nå Dette låten ja. Lukke meg Kom igjen, ikke så analytisk Ta kontroll som psykisk Gjør forenklinger Bruk kunnskapen om indre kreft Ikke ljug til deg selv En ful uten fjær Du klarer deg uten det der Prekært, men du vet hvor døra Ikke døm, det uetisk Må handle klokt, fronesisk Du ikke barn lenger Alle har svakheter Må passe Ignorer den stemmen Perspektiv fra en flue på veggen Og tror at du Se på deg Ikke kom her Dobbel moral, kognitiv dissonans Råden til meg selv Ikke sant Så vær mest inn Se det interessant I det livet der ute Thank you.
udefinert uro der inne. Så hvor går veien videre? Regulerer emosjoner og stemning. En kvern jeg imploderer. Hvor lang tid skal jeg bruke? Fokuserer på pusten, ut og puste. Og jakter jeg på? Gi slipp, la det gå. Satser på at jeg skaper min egen reise. Jeg er ikke alene. Lukker meg for oversikt. Tenk alt jeg går glipp av når jeg lukker meg for verden. Lukker meg for verden. Lukker meg for verden. Lukker meg for verden. Finns ingen magisk løsning. Frøløst, ingen innhøstning. Sånne som jeg krever bekreftelse. Trenger øvelse, må føle meg levende. Strekker ikke til. Vet ikke helt hva jeg vil. Lavere trykk, må ha det trygt. Hater irrasjonell frykt. Energinivået synker fort. Ugla er klok, jeg må fade bort. Gjør så mye dumt, blir så skamfull. Fuck, bakfull, hatfull. Det var Lukke meg av Hayokin. Yep. Det her er jo en ny verden. Jeg føler du har dykket inn i. Ja, jeg har føler jeg en sånn litt sånn annen stil. I hvert fall i forhold til gamle meg da. Det var litt mer sånn 90-talls, veldig sånn New York. Ja, ja. Så nå har jeg roet meg litt ned, vet du, blitt gammel og grov. Litt mer artsy. Ja, kanskje, ja, kanskje. Nei, jeg synes det fett, altså, for det veldig Hayokin-preg med tekstleveringen og teksten over det. Men beatmessig så er det ikke et valg jeg føler jeg har hørt deg på mange ganger før. Nei, jeg har så produsert alt der selv, så det, ja. Det er Hayokin-beat? Ja, da, det er det. Ja, man utvikler seg, har lagt beats i liksom sikkert 25 år, så greit å liksom være litt variert etter hvert. Ja, nei, men det er kjempekult, altså. Så den kommer ut med tiden, får du høre dem på Spotify og på strømningsplattformer. Ja, garantert. Nei, men cool. Men nå har jeg gledet meg veldig til å snakke litt om den nye skiva di da. Ja. Fra torsdag til torsdag. Og da starter du jo med en liten sekvens der du snakker og forklarer litt. Ja. Der, og det store spørsmålet er det en sann historie? Ja da, det er det. Det er... Dama skulle til på ferie da. Og så, egentlig så var det jo Bru som sendte en melding til meg. Men det er jo lenge siden, sikkert et halvt år siden. Og lurte på om skal vi leie en hytte langt i skaven. Og bare samle noen folk, bare lage så mye musikk vi klarer. Og så gi det ut med en gang. Det er veldig sånn, der og da liksom. Yeah. Og så var det ingen av oss som kunne eller noe sånt. Og så plutselig så bare... Ok, nå er jeg en hel uke alene, og da bare sendte jeg en melding til de mange kompiser. Og så spilte vi, så Bru bodde jo hos meg i 3-4 dager, for han bor jo litt langt unna fra meg i hvert fall. Så han sov over der, og så Martin Massiv, han bor jo langt opp i nord. Så han skulle jo uansett til Oslo, så det passet dødsbra. Så han sov over hos meg også. Nils Meskils sov over en natt. Så vi lagde musikk sånn basically hele tiden. Sjukt fett, altså. Så vi bare hørte masse beats, valgte ut noen beats, satt og skrev, og bare recordet. For det var, et av spørsmålene mine var også, hvor kommer beatsen ifra? Er det... Ja, jeg ordnet meg jo en Martini-beat. Han er jo en kompis av meg. Yeah.
Så vi fikk med en beat fra han, og så var det Martin Massiv, og så begynte å lage beats. Ja, den siste låta på skiva, ja. Onsdag, den introduserer dere som faktisk en Martin Massiv beat. Ja, altså han har, jeg vet, kanskje et år, kanskje et og et halvt år eller noe, så han imponerer med å være bare sånn plutselig veldig god da. Ja. Så har jeg også noen beat, jeg fikk en beat fra en kompis fra Polen, Sinsen heter han. Og så har jeg jo da, jeg tror det er broren han som heter Oz, ja. Som har produsert nummer 6, ja. Som heter Tirsdag. Altså alle låtene heter liksom andre Tirsdag. Ja, ja, det er kjempekult. Så derfor er det et konseptalbum da, fordi vi lagde låter per dag liksom. Ja, ja. Mm. Fett da. Og ellers så er det litt Hayokin beats på der også. Ja, resten er jo meg da. Mm. Ja, fett. Det følte jeg bare for å få inn der, ja, også. Jeg glemmer meg selv, for meg det, liksom. Ja, som du sier på skiva, fuck Hayokin. Ja. Selvironi, det er jo meg. Ja. Det er jo meg, liksom. Ja. Nei, det synes jeg er kult. Vi skal snakke mer om fra torsdag til torsdag, men jeg tenkte vi kan bare høre den første låta, så folk får en smakebit med en gang. Ja, ja, ja. Da får dere høre torsdag her på Kul TV Live. Check it out. Alright, hei, dama på ferie, da er jeg kåken alene fra torsdag til neste torsdag, og ja, hjemme i studio, jeg inviterer kompiser, da blir det musikk. Ja, da, det jeg prøver å si er at vi har en uke til å skrive og spille inn, og vi lager et album fra torsdag til torsdag. Allting er bakvent, allting er anspent. Allting du har tenkt, alt av det har hent. La de begava utfolde seg, amen. Holde balansen, takk for prat. Falt av en parkbenk, fant meg en busk. Barn bare husk, jeg er ikke smart å være dusk. Yo. La meg sparke deg hardt i ansiktet. Kickstarter, du er funny som penispasta. Skremmer folk, løper rundt i djevelmaska. Stemmer for å få hele planeten kastet i søpla. Verden er uten mening. Muskelspenning, fort ut av trening. Ut av trening, sans og samling. Tok kurs på deltid, lærte fransk forbanning. Ta morra blodbadet mitt påkledd. Frokosten blir prefrontal cornflakes. Etter kebab som pålegg, ruller rundt i hetta. Snurpen henger leppa, er ikke kult å være deppa. Så sjekka, lo til jeg knakk fingeren min. Minnepinnen, stappfull av ingenting. Minnepinnen full av virus, IQ er på minus. Driter i et drivhus. Sånt blir et sirkus, smålig og frekk. Kjeften smaker på et omfattende begrep. Kan ikke fatte og begripe at folk er fattige og rike. Så må ta med våpen, stapper alle nakne opp i gapestokken. Fravik av det normale og moralske. Brenn opp kontantene, hva vil en avtale? Kommer ikke påtale og reiser påtale. Skal det påkalle, blå er det såballe. Har jokken så rå at jeg er på gråten. Går alt galt, så jeg bare er ikke helt våken. Er i din favoritt, rappers favoritt, rappers favoritt. Rappers topp 50. Jeg er mektig og heftig. Det er sånn det er. Men også rar som å beskjele drops og bær. Hele kåken er stalker. Fra torsdag til torsdag. Hele kåken er stalker. Fra torsdag til torsdag. Glemte spørsmålet før jeg fant ut av svaret. Halvdød for alt jeg forvalter er svada. Halvveis til 63 kvarts veis i grava. Så snurpe opp kompis, det er kaldt ut i gata. Og på skolen helt fra aller første dag var det sånn. Oi, denne gutten var ikke helt normal. Alle dårligst i hvert motherfucking fag. Selv om norsklæreren min burde kalt meg genial. Livet er like shitty som før, så jeg tar på ledninger og håper litt at jeg dør. For døden er en flittig charmer, med sitt krigsprofetør, aktiv friske humør. Bare hør da, ikke klyp meg, jeg vil ikke våkne. Du dytter gata, står og skriker til lyktestolper. Giftig sommer og skilt meg fra vinteren. Se røyken fra skorstein og stivne på himmelen, bli inne. Hele kåken er ståka, fra torsdag til torsdag. Hele kåken er ståka, fra torsdag til torsdag. Fra torsdag till torsdag.
fra torsdag til torsdag. Det var torsdag fra ny skiva til Hayoken. Ja. Dope shit. Yes, vi har med Bru. Vi glemte kanskje å si hvem som med på den. Ja. Det i hvert fall Bru, og så det Kenny Kreger på siste verset der. Det du og Bru som går frem og tilbake i starten. Mm. Jeg liker det, ass, det fett. Ja. Og Kenny Kreger, TFR, det... Har han en bror som heter Hans? Heter Thomas Cranky, hvis du har hørt om Cranky. Ja, Cranky. Men har han begynt å lage beats og kaller seg Hans eller noe sånt? Oh, ja, det kan godt hende. Ja, for han... jeg pratet med han egentlig i helga. Både selvfølgelig Kreger og... Cranky. Cranky, men... Ja, han sa at han lever av beats. Ja, for jeg har fått med at det har gått ganske bra. For han var en veldig dope rapper, begge de to. Ja, begge de to er driter også, liksom. Ja, så jeg synes det var... For jeg fikk meg litt at han hadde lagt musikken på hylla, eller barsa på hylla og begynt å lage beats. Men uansett, men både Bru og Kenny Kreger er jo de som gjester skiva mest, er det ikke? Jo, ja, Bru er jo en maskin. Ja. Han skrev jo etter vers til... Evneverksskiva som kommer etter hvert. Så han var gønna på med verset. Det er dritkult, ass. Men Kenny, var han nå nede hos dere, eller var det via... Ja, alt var i kåken. Ja, fett. Ja, altså vi liksom. Det var ikke noe sending? Nei, det var ikke noe på internett greier. Så det var sånn keep it real greier. Og det var pizza, øl og musikk da. Ja, det er jo, vi skal jo spille av onsdag som er siste låten. Men da namedropper du jo alt du har spist hele den uka eller noe. Ja, så det er en morsom outro på hele skiva. Ja, jeg fikk jo gratis mat av dem. Siste ordet på skiva er karameller. Ja, det var Nils som hadde med karameller og lakris. Ja. Nei, men cool. Den skal dere få høre litt senere, så gleder dere til å høre alt gutta har spist den uka. Virkelig dope, ass. Torsdag til torsdag. Jeg tenkte litt på å bare spørre av ren musikknysgjerrighet. Hvem er det som har mikset skiva? Ja, det er meg. Jeg har mikset selv. Jeg liker egentlig ikke å mikse, men det er bare sånn... Jeg har ikke penger til å liksom få folk til å gjøre det for meg, og så da om jeg drar og venter på de, så uansett, så jeg liker å gjøre det selv. Vi startet jo på Lørenskog slutten av 90-tallet, og da var det liksom, det er ingen andre som driver med rap, liksom. Mm. Det var inntrykket vi fikk, og da man liksom lære seg alt selv. Så jeg lagde jo beats før jeg begynte å rappe. Og så måtte vi bare lære oss Cubase da. Musikkprogram selv. Er det fortsatt Cubase du jobber i? Ja, blant annet. Jeg jobber med Reason, Acid og Cubase. Ja, fett. Når du sa at vi på Lørenskog, hvem er den originale gjengen? Ja, egentlig så er det jo jeg og Hakan som er Ton & Bricks. Og så ble vi 4-5 med DJ'en. Og da het vi The 50-50 Bunch. Så vi var liksom gale folk når vi var liksom ungdom, som man kan si. Og så var det sluttet de, og så da ble det ikke en bunch lenger. Så da ble vi Ton & Bricks da, jeg og Hakan. Ja, hvor kommer det navnet fra, Renny Kjærhet? Ton & Bricks? Ja. Det er Hakan som fant det på, men det handler liksom om at vi bærer... Ton & Bricks? Ja, ikke sant, murstein. Ja. Murstein, da fant jeg faen ikke ordet. At man liksom har et budskap tungt, som veier. Vi er sånn veldig, veldig sånn personlige da. Snakker mye om oppvekst og mentale problemer da, basically. Yeah. Mye annet også da, selvfølgelig, men det er også et konseptalbum som heter Testament. Mm. Back in the days. Alt var sånn veldig, veldig personlig. Yeah. Sjela skulle liksom vises. Det var jo sånn med hiphop før i tida. Det var jo et talerør. Ja, det er jo det for min del uansett hele tiden nå. Og det setter jeg ekstremt pris på. Mm. Ja, så sjekk ut Ton & Bricks på alle plattformer. Mm. Men vi skal høre en ny track fra Torsdag til Torsdag albumet, som er helt nytt ute, dere må sjekke ut. Vi skal hoppe over fredag. Det går som regel ganske fort fredagene, så vi skal hoppe rett til lørdag. Ja. Det er jo det jammen meg hele samme. Da er Bru og Kenny Kreger er med. Samme gjengen. Ja. Om jeg ikke husker feil, så er denne her litt mer mystisk, roligere av tracksene. Mm. Jeg husker riktig nå, så har jeg digget verset ditt på denne her, altså. Men dere får høre nå. Ok, lørdag får dere høre nå.
Check it out. Og det er lørdag i dag også. Nei, det er det faen ikke. Ok, unnskyld. Jeg vet ikke om jeg har lov til å banne på radioen, men nå får dere høre faen landet. I helvete, fuck alle. Ja, det er noe du skulle vokse opp og slutte å si, sier du på en av låtene. Ja, men da ljugde jeg. Nei da, jeg bare glemte at jeg sa det. Ok, her kommer lørdag, live på Kult TV, på ordentlig radio. Check it out. Jeg syns synd på meg selv. Vanskelig å endre på faste strukturer. Forventer resultater etter par uker. Mine klær ute i uvær. Må jeg åpne den siste ølen der? Mad utrygg fra jeg var en neve stor. Ble faen meg gaslight av min egen mor. Hei kompis, hvordan går det? Sånn egen. Ærlig svar er trivelig, men frivillig. Språket strekker ikke til. Ekko fra fortiden. La meg slippe til. Veggene får hilse på såre punkt. Ubehagelig som åreknuter. Har ingen enkel plan. Veien til problemet er rett fram. Veggene får hilse på såre punkt. Ubehagelig som åreknuter. Har ingen enkel plan. Veien til problemet er rett fram. Jeg vil ikke miste meg, men likte ikke den siste meg. Ikke triste meg, men det føles mer ekte og det frister meg. Har ikke en bra periode, for glad i å tro det. Det vil ikke være, så hvorfor ta vare på noe? Har ikke mye å ta med til bordet. Jeg har nok en eller annen skade i hodet. Omfavner alt mørket som finnes. Mørkt til sin som jeg var mørkets prins. Iblant vil jeg bare glemme meg selv. Burde ta en titt i speilet og bare klemme meg selv. Den verden her vil spise meg opp. Den verden her vil spise meg opp. Men jeg vil ikke la den ta meg. Meg og du liker jeg godt. Veggene får hilse på såre punkter. Ubehagelig som åreknuter. Har ingen enkel plan. Veien til problemet er rett fram. Veggene får hilse på såre punkter. Ubehagelig som åreknuter. Har ingen enkel plan. Veien til problemet er rett fram. Det er en stille tar den buldrer så masse. Du kan se en i vinduet i duggen på glasset. Drukna flue i en gammel mugge med kaffe. Hast i en glemt i kulla på en skyggeterrasse. En tung tomhet som bryter ned ting. Men så stille at jeg lurer på om lyd egentlig finnes. Den bor i fremtiden, lyver om ting. Jeg vil fly ut, den mørke bare lyser meg inn. Den bor i folket, i venner, i massene. Unga trenger visst noen foreldre å snakke med. Den bor i barndommen, i kjelleren, i kassene. I en rusten leke, helt tilfeldig forlatt et sted. Flirer så hånlig og frekt av mine håpløse forsøk på å bråke den vekk. Lukter muggen, stinker masse. Og jeg sverger, jeg så konturen av et ansikt i duggen på vindusglasset. Forlatelse.
Jeg forstyrrer nok her også, jeg. Nei, på ingen måte. Ja, jeg går ikke så fort I trapper. Jeg tåler ikke. Kanskje litt bedervet innvendig? Ja, snarere heller litt overanstrengt. Og ikke annet. Om ikke annet. Lørdag? Det jeg blir nesten litt tom for ord. Dere har sagt alt jeg har lyst til å si. Okay, ja. Men jeg fikk lyst til å spørre litt om faktisk slutten der først. Der biten flipper over. Ja. Er det originalt I biten, eller er det noe som lagt inn? Selve biten, den jeg laget selv, eller det jo min produksjon. Yeah. Og så jeg jo samplet fra en eller annen norsk film. Ja. Yeah. Så, ja... Yeah. For det var egentlig to spørsmål. Først det det når den flipper opp og går raskere og trommene kicker inn på slutten. Da får jeg litt sånn MF Doom-følelse som jeg superfan av. Ja. Var det når du produserte beaten in the first place, var det originalt med, eller noe som har blitt lagt inn I forhold til skiva senere tid? Ja, mine beats var mer sånn skisse... Skisser, ja. Så når vi spilte inn versa så var jo ikke den der. Nei. Helt på slutten så tenkte jeg, jeg må finne på noe rart på slutten. Ja. Så det var helt slutten av mikseprosessen da. Skjønner, det var svarte på spørsmålet mitt. Ja, nettopp. Veldig kult. Men også det her med de snakkingen som går igjen litt på skiva, som jeg også synes kjempekult og kreativt og putter et visst særpreg og en god stemning på hele skiva. Mm. Hvordan finner du disse tingene, eller hvor kommer det fra? Ja, det vel litt sånn typisk 90-tals greie Sampler fra både filmer Kanskje litt sånn inspirasjon fra Wu-Tang, kanskje De samplet mye fra sånn kampsportfilmer Så jeg ble vel sånn inspirert av det, tenker jeg da Det var litt sånn ubevisst, kanskje Men ja, jeg liker liksom å krydre ting I musikken da, Sånn at det skjer sånn overraskelser her og der Føler deg veldig Men det sånn at du sitter og ser en film Og så tenker du, å dette kult, dette må jeg ta opp Eller det sånn at du sitter og leter etter det Eller hvordan kommer du over disse gullkornene? Ja, det begge deler egentlig ja. Så jeg sitter jo da Og hører så bare Ok, den kan jeg klippe ut Et annet sted Og så, ja, det tar jo litt tid da Ja, det imponerende Men da ser du en del norsk da Ja, noen ganger så har jeg egentlig bare Det litt sånn random at jeg bare tenker at Spoler hit Håper at det noe kult der Jeg ser ikke alltid alle Hele filmene Jeg skjønner Men det skal være visst gammelt Ja, jeg synes jo det litt morsomt Fordi det litt sånn tetralsk Og det litt sånn old school feeling på det Det gir et veldig godt svarpreg Et litt random spørsmål Men av ren nysgjerrighet Vet du om det lov å bruke disse tingene Eller det en slags rettighetsting Over det fra NRK eller sånne ting Nei, altså Det blir nok sikkert problemet Når man blir millionær Og tjener mye penger på musikk og samples og sånn Men jeg pleier noen ganger Å pitche det Litt sånn opp og ned Sånn at håper at jeg ikke blir merket Ja, skjønner Men ellers så, jeg tror det Det er sikkert greit å sample det meste så lenge man fattig, og det går greit. Jeg liker det godt, altså. Veldig kult. Det var som sagt lørdag fra den nye Hayokin Shiva. Vil vi snakke litt om hva som skjedde på fredag først? Eller skal folk få sjekke ut det på... Ja, bare sjekk den. Ja, bare sjekk det ut. Ja. Nei, men cool. Det var interessant. Vi snakket litt om de norske samplesene. Jeg litt sånn interessert I hva... Hva du kaller den type beats og musikk du lager For jeg får litt sånn jazzy feel Og så får jeg litt soul beats feel Og litt sample beats Men hva det du kaller hiphopen du lager? Jeg vet ikke Kanskje sånn 90-tals greie Sånn New York 90-tals Ellers så det liksom melankolsk da Jeg liker at det trist som faen Det liker jeg liksom Det sikkert en del fra min oppvekst Hvor man liksom Som var trist som faen Ja, nettopp Ja, det noe som liksom Blir liksom en del av livet ditt Man blir påvirket av basically alt hver eneste dag Sånn at det bare blir sånn Ja, 100% altså, den siste vi hopper over et par dager til Så skal vi høre onsdag Som siste låten på skiva den også trist som faen? Nei, den Nei det uansett så det Martin Massive sin beat, men
Den vel litt mer sånn happy, den. Ja. Litt sånn reggae-aktig, ikke? Jo, litt. Ja. Den har, jo, den er en som skiller seg litt ut fra skiva, synes jeg. Men det kult. Har du noe, bare over en spørsmålsgrunn, for ikke bruke de samme ordene over og over igjen, har du noe happy låter? Ja da. Men de er ikke så bra. Nei, jeg har masse. Jo da, jeg har mange happy. Men da er det mer sånn her surrealisme, humor. Ja. Så jeg vil jo kanskje tro at jeg pleier å le av meg selv mye. Ja. Så blir det en låt etter hvert. Jeg husker en musikkvideo der du loka rundt i skogen. Var det en Tone Bricks-låt kanskje? Ja. Hva heter den igjen? Nei, faen. Var det noe med maskin eller noe? Ja, jeg husker. Jeg har gjort så jævlig mye. Den tror jeg var litt sånn moro først, ja. Ja, der var det både musikkvideoen som også vi lagde på en måte manuset selv. Vi koset oss hele tiden. Yeah. Så ja, jeg har laget en del gladlåter, men da er det som regel litt sånn sær humor, litt mer surrealisme. Yeah. Så, ja. Jeg skal sjekke Tajoken på YouTube også og se noen morsomme musikkvideoer der. Men ja, vil du introdusere onsdag? Ja, som sagt, Martin Massey på beat, og så er det Bru, Kenny Kreger igjen, og så er det jo DJ Konkret. Han startet som rapper, og så ble han DJ etter hvert. Da. Ja. Kjempegod på scratching og cuts. Så han svippet jo inn om en dag og la et vers, og så Pat. Yeah. Han er jo alltid vært rå, så han var jo innom og lagde par vers. Så var det Nils med Skills da, selvfølgelig. Yeah. Så han er helt rå, han skriver jo ikke, eller i hvert fall ikke her. Og den første gang jeg møtte den, så var det, skulle vi lage en låt, og så satt den der og bare så i gulvet, så tenkte jeg, ja, han trenger kanskje å bare puste litt, og så begynte jeg å skrive og høre på beats, og så jeg bare, faen, skal han ikke starte snart, liksom? Og så plutselig, så bare, nei, ferdig. Og så spilte han inn one take. Sær? Så han skrev hele verset i hjernen, holdt jeg på å si, altså i huet da. Så han er, hukommelsen hans er den jeg ønsker jeg hadde. Det er sjukt, ass. Mm. Det er derfor han er så jævlig god i freestyle også, for han bygger opp setninger, og på en måte stekker opp og husker de, yeah. Og putter de inn i en battle og ser for seg så mye, og så husker han det så bra da. Så han bare gønner på. Ja, det er imponerende. Han er jo, var vel Norges battle king en god stund, ja, og var jo mye utlandet også, på engelsk. Ja, han skal jo, kanskje han har vært der nå, jeg vet ikke, men han har battlet, jeg er sikkert par uker siden han battlet i New York. Han kommer jo etter hvert da. Det er fett, altså. For det er en stund siden han holdt på med det. Ja, han hadde litt sånn pause. Ja. Og nå driver han også om en podcast. Ja. Det er Nils kult. Snakker med. Ja. Jeg også er jo med på en av de episodene hans. Ja. Altså. Jeg har også snakket litt med han. Skal faktisk få lov til å være med på en episode selv også. Ja, dritkult. Det er fett. Men det var hele line-upen på onsdag. Yep. Vil vi name-droppe noen før vi spiller av den som er med på skiva, men vi ikke har hørt noe fra? Er det noen flere? Ja, det er jo Sinsen, og en som heter Skrikail. Ja. Så må vi se litt her. Nei, da tror jeg vi har ramsa opp hele gjengen. Hvem av de? Det er en polskrapper som legger to refrenger i løpet av skiva. Ja, det er han Sinsen. Ja. Det er Sinsen, ja. Mm. Ja, ok. Ja, men kult. Han var ikke med på denne her onsdag. Nei. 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 Nei, men kult, dere skal få høre onsdag live nå. Er dere klare? Ja, ok. Wow. Check it out. Torsdag til torsdag. Martin Massive Beat. Her skjønner du. Vi har med Bru, Kenny Kreger, Konkret, Pats Nichols, Nils med Skills og Fuck Hayoken. Det er jo meg. Er du klar, eller? Hvem er det? Hvem er det? Ei. Ikke jeg, Alexander Felibom. Motherfucking stilikon. Kastet frem som silikon. 18 glass med billig rom. Snakker rart og spiller dum. Kunne solgt et om det går, men snakker kjapt en million. Eller fem, hvem er det? Det er de verste kara. Så mye skam på hvert forbanna. Jævla verst uplanla. Du står tidlig opp for cash hver mandag. Mens jeg henger på armen til dama di som en crackler panda. Er nede for det meste sånn som ustabile sider. Det er ustabile tider, har noen ustabile sider. Lite planer, kjipe vaner, men har trua som en healer. Bru
har flere stiler enn et Putin av missiler. Kanskje bru litt komisk, men sånn han flyter burde ut av dun for god fisk. Fra en annen verden er så utenom jordisk. Du kan kalle meg mye utenom jordisk. Er det rart vi er fakt går i rasende fart mot total kollaps av hver en saklig debatt? De bare drøv tygger hat og tobakk mens de sikler med vi åpent gap. Som besatt er mulig jeg er bra gammeldags. Men du får ikke skrevet kjipe kommentarer på fax. Godt og spill i skaven uten mat eller kart. Med det totalt forskrudde moralske kompasset vårt. Walk the salty, TikTok boom. Så jeg røyker noe søtt som gjør en butikk tur sur. Tuborg, taco lefse i toro pannekaker. Type taper som av andre taper, jeg blir kalt en taper. Dette er drikke på trickshit. Midt i butikken og hit en spliff shit. Kun for whisky drikkende skittende misfit som gliser, men ikke er en dritt optimistisk. Sertifisert juksemester konkret. Mestra seremoni og plate jokker du vet. På slep og turné rundt i landet et sted. Da Marie er med og du kan ikke forandre på det. Hel ved, men fyrer ikke for kråka. Damer du vil ligge med, digger denne låta. Rå bra som sushi, fet som en kommune. Her konkret som poet er helt syk i huet. Ring sykehuset, tilkall psykiater. Jeg har holdt meg våken i 24 dager. Klikker på klikken din til klikken din taper. Kåken til hajoken er full av psykopater. Der ingen skulle tro at bru bruker å være. Der pets putter raps og verser meg gjerne. Der kreger krever at samtlig som lever leverer. Der der konkret stepper opp og imponerer. Jeg stuper mot bakken og lurer på om noen kan høre meg trine i skogen. Lite visste jeg at disse tankene skulle gjøre at jeg ringer av joken. Morra, de går i taket og spiser på en bok. Det må du bare godta, mann, det er lite du får gjort. Jeg sa greit, jeg tar det etterpå. Dette må jeg få retta på. Det kan du vette på, så lett på tommen. Vekta går boom. Gaspedalen vroom. Favorittskurken med vroom. Midt i fokus på en zone. Misser ikke midt i sikte. Kikker sikte. Alle vet den flowen er saftig som en rød drikk. Ikke glem at du prater. Rapport er bare tale. Hvem du er, ikke hva du har gjort og hva du skal. Eller tar jeg feil og hele greia der er omvendt. Flekser for en mor er bare greit å være godt trent. Rap muskler, alt er fett. Scene sterk, alt i ett. Ingen lekk, løster anti, helt stram bukett. Jeg popper brått opp, drar på 16 og drar min vei. Jeg ikke klar, men det bare meg. Du forklarer meg at verden min nok så skrøn. Jeg svarer mot terpentin som kosttilskudd. For real though, jeg tar terpentin som kosttilskudd. Hør alene, for jeg sprøt i bein og hoftebrød. Blir ofte trød, masse shit om uten at jeg korrigerer. For jeg er way mer crazy enn de konstruerer. Ekte stjerne, kontemplerer på stjerne. Men noen sannheter er forbeholdt de gærneste. Jeg er ikke fremmed for tanken på å gå i kappen på natterstid. Best believe mirakeliks har noen triks opp i kapasid i stormen. Med hårdene strammer den gordiske knuten. Jeg kan være med, men jeg kan være uten. Hvorfor være duden hvis du kan være guden? Jeg er alkemiker, wedding, og jeg er her med bruden. Jeg var døffet, en menneskelig dølledøkk. Mølltøs, trøtt, spenstig øltørst. Brannbilsjåfør i går, derfor røp høk. Tortur, det lå til mutteren, det var jo dødssøt. Apestreker, apetestikler. Jonglere med utstøtte, alfapartikler. Glad når jeg drikker, greit, innabla beist. Femåring ble nok så bleik, poltergeist. For øvrig rapper jeg bra, ubevisst. Danser bra også, men kun i UV-lys. Hva faen er intellekt? Neste Google-søk. Det var ikke bakhuet mitt, det var en kokosnøtt. Du har ikke hørt forrige skiva mi, du. Sa jeg på forrige skiva mi. Det var dritig ut. Ble aldri lei en vits. Jeg er en bitch, jeg gjentar. Jeg er en bitch. Jo da, ikke sant? Takk for dere som joinet konseptet mitt. Fra torsdag til torsdag. Mad fet uke. Ikke sant? Håper dere koser deg der.
Takk for pizzaen, øl, nøtter, potetgull, lakris og majones og godt humør. Hamburgerbrød og salat og salami og karameller. Takk. Takk, Jokken. Det er sykt, det siste verset er også veldig kult der også. Du har ikke hørt den forrige skiva mi, du, sa jeg på den forrige skiva mi. Det fett, ass. Og der fikk dere høre all maten de spiste i løpet av uka. Så kan bare skrive den ned, så har dere handleliste for neste uke, så vet dere hvordan dere lager et dope hip-hop-album. Nei, men dritfett, ass. Der var jo mer Cypher, holdt jeg på å si, flere rappere på tracket, da. Ja, så tror jeg kanskje glemte å si når jeg ramsa opp alle som var med på skiva mi. Martin Massive selvfølgelig rappa også. Han lagde jo beat, men han rappa jo selvfølgelig dritbra, som alltid. Det gjør han alltid, men han rappa ikke på den låten her. Nei, nei, det kunne han ikke. Det gjorde han ikke. Nei, rapper ikke på egne beats. Nei, fy faen, det skal jeg ikke gjøre. Neida, men ja, for han var jo ikke med alle hele uka da, ikke sant? Alle var ikke hele uka der. Nei, jeg skjønner. Nei, men fett, er det noe du har lyst til å gjøre igjen på et tidspunkt? Og ja, men da tenker jeg, da må man leie hytte i skaven da. Ja. Det må vi ordne seg. Det ordner seg. Det får dere til. Det håper jeg vi får en ny skive da. Mm. Jeg kom til å tenke på fra torsdag til torsdag, visste du at skiva skulle hete det før du begynte å lage den? Nei. Nei? Det bare dykket opp i løpet av denne uka der. For det er en del av cutsa som dere nevner at du liksom sier fra torsdag til torsdag på... At dere har sampla inn det med litt sånn skitsaktig feel på det ja. Så, men det ble kanskje lagt på ettertid da. Ja, ja, mye ble liksom litt sånn helt på slutten og dukket opp noen ideer etter hvert. Liksom på slutten så da, det var liksom da jeg drev og fiksa på ting da ja. La på ting, skrudde lyd selvfølgelig. Lagde sånne rare ting som skjer da ja. Måte, som var siste finishen. Hvor lang tid tok det å lage hele skiva fra start til slutt? Nei, så tenker du hele mixen. Ja, med mixen og til den var sendt inn på en måte. Ja, jeg jobber jo egentlig jævlig fort. Når jeg først setter meg ned, og så plutselig bare shit, det har gått 8 timer da. Litt mat, og så starter igjen ja. Så jeg er liksom liker å jobbe fort og effektivt da ja. Men så er det vanskelig å huske alle de tingene. Jeg mixer liksom på kveldene og ja, ja. Og sånne ting, så. Men var det sånn, snakk om 2-3 uker, eller gikk det en måned eller to før det var ferdig? Egentlig så tok det litt tid fordi han som skulle laste det opp, ja. Han er treg. Ah, ja. Så jeg er ikke treg. Det er jo den letteste jobben, det å laste det opp. ja, det tar tid. Tydeligvis. Ja, skrive og recorde og mixe sånn, det går fort. Men å putte det på internett, det er et helvete stor jobb. Hvem er det som gir ut musikken? Ja, det er jo TNT, eller TTT Recordings. Ja, skjønner. Cool. Har du vært, er det en managementavtale, eller har du vært signet der lenge? Eller? Ja, nei, jeg er ikke sånn signet egentlig. Det er bare en kompis som på en måte liker tingene mine og sånn da. Ja. Så han er en god, snill mann. Ja, men fett da. Mm. Er det noe, vi snakket jo litt om det i starten, at det er kanskje noen nye prosjekter på gang. Har du noe dator du har lyst til å slenge ut, sånn at kanskje det er ferdig til da, eller? Ja, greia er at evneverksskiva, den er jo basically 99% ferdig. Det er egentlig Martin Massive som skal liksom si, ok, mixen er bra nok, da er den ferdig. Så alt er jo basically ferdig. Ja, fett da. Hvis han tenker at, ja, den skarptromma der var litt døv, så gjør jeg det, og så er den ferdig. Ja, ok. Og hvis han sier at alt er greit, så er den ferdig. Og da kan vi se den i lyset. Jeg håper jo fort som faen, jeg håper jo det. Ja. Men ting tar litt tid med ja, opplastning og alt det. Ja, opplastning og sette seg ned og lytte på den. Men har dere noen navn på den evneverksskiva? Fy faen, jeg har glemt hva den heter. Nei, jeg husker ikke altså. Hvor mange skiver har evneverk gitt ut nå? Jeg tror det blir... Sjette kanskje. En av de var jo remix-album da ja. For da fikk jeg hjerneblødning. Så da kunne jeg jo ikke rappe. Så da lagde jeg remix-skive.
Ikke sant. Du har sånn rett fra sykehuset, eller rett å jobbe med musikk. Det var det du hadde lyst til å gjøre da. Ja, det var ikke noe kult å ikke lage musikk. Nei, og så etter hvert så jeg jobbet jo 3 år med å liksom bygge opp språket mitt da, etter hjerneblødning. Så da lærte jeg meg å scratche også. Ja. Fett. Mm. Det er kult. Vi snakket jo en del om den historien på det forrige samtalen vi hadde. Mm. Så jeg vet ikke, det er en veldig interessant og sterk historie som jeg anbefaler at alle burde høre. Så jeg vet ikke om vi skal gå inn på det nå, eller om vi skal holde oss litt til bars og beats og hiphopen. Ja, hjerneblødning er jo egentlig jævlig kult, men det er musikk også. Ja. La oss se hvor mye tid vi har, for jeg hadde litt spørsmål om, vi snakket jo litt om Wu-Tang og inspirasjon. Jeg var litt sånn, hvem er de store forbildene, og hvem er hiphop-headsene for deg? Ja, det var liksom Soul Assassins-gjengen, det var House of Pain, Cypress Hill og Funk Dubiest, som var de kule liksom, som jeg ble veldig into, og så ble det Wu-Tang, ja, og så ble det vel etter hvert en som heter Cage. Ja. Veldig dystert og mye. Han har vært innlagt på mentalsykehus. Det er kult da. Mye. Det er alt. Nesten like kult som hjerneblødning. Ja. Alt sånt helvete er bra. Ja. Det er kult. Tøft som faen. Men jeg tenkte på, hva var det jeg tenkte på? Vi kan komme tilbake til hva jeg tenkte på. Hva med norske rapper og artister? Eller det jeg ville spørre om før det, nå kommer jeg på det. Det var, er det noen av de new school gutta som imponerer deg, eller som du hører på? Jeg hører veldig lite på ny musikk i forhold til rap da, for det er jo den nye stilen jeg er ikke så veldig glad i. Nei. Jeg skulle ønske jeg var det, for jeg føler meg litt sånn gammel, suttrette tulling, men jeg kan ikke noe for at smaken min er som den er. Ja. Så jeg er litt sånn... Litt kjip på den måten der. Nei, men det er full forståelse for det. Jeg hører også mest på de gode gamle, for å si det på den måten. Mm. Men da kom det til andre spørsmål ditt, som var litt med norsk rap, og det har jo hatt en massiv vekst, men også har hatt mange legender. Mm. Er det noen der som du har lyst til å shout out, eller noen av gutta som du er ekstra fan av, eller? Kanskje den gamle TP, Tommy T-gjengen, den gamle gjengen, liksom. Ja. Med Warlocks og Son of Light og... Og de, altså de folka. Og så vil jeg jo si Vågsbygd Handy. Yeah. De er jo fantastiske rå. Ja, jeg likte jo egentlig veldig mange, men spesielt kanskje Onkel P synes jeg var veldig flink. Ja, yeah. Var? Ja, jo da. Han er, Shots fired. Han rapper jo ennå, ja. Det er jo sant. Men skal vi se, er det noen andre da? Jeg må innrømme at både du og gutta du henger med er jo legender innenfor gamet. Det er jo mange store navn du har med deg på skiva også. Ja, jo, vi er jo gamle folk, ikke sant? Jeg blir jo snart 44, ja. Så jeg er jo gammel til å være rapper da, på en måte. Tror du du vil rappe til dagen du ligger i grava? Til jeg får nytt hjerneblødning? Ja. Ja. Ja, jeg ser jo for meg det da, men... Men noen ganger så forandrer man seg kanskje litt fort. Kanskje oppi når man er over 40, 50, 60, så kan det godt hende at jeg ikke rapper når jeg er 60, altså. Nei. Jeg håper jo det. Ja. Men jeg har en sånn behov for å være kreativ, da. Ja, det tror jeg. Ja. Men da, for å rekke å komme inn på en helt annen side av Hayoken, men fortsatt er veldig Hayoken, det er jo kunst. Ja, faen, det har jeg glemt. Det driver jeg også med. Ja, det er jo dritkult, og det var jo, vi hadde jo, dere hører jo på Kult TV, og vi har jo Kultfestivalen, hadde vi i fjor i hvert fall. Og da hadde vi en del kunstnere, og en av de første jeg tenkte på, en av de første som sa ja, og en av de flinkeste, Hayoken var jo der med masse kunst. Ja, jo. Er det en like stor del av livet ditt som musikken, eller? Ja, litt mindre enn det er det jo. Men jeg har gått på et par kunstskoler, så jeg liker jo å tegne og male, og noen ganger så får jeg jo noen oppdrag her og der. Driver litt med lovlig graffiti. Ulovlig når jeg var yngre, men lovlig. Ja, bruker spraybokser og tusjer, pensler. Har du alltid vært flink til å tegne? Jeg fikk i hvert fall skryt når jeg var 4.
Ja. Men om det var bra, det husker jeg jo ikke. Men jeg har alltid vært kreativ sånn sett. Jeg lagde også noe superheltdrakter. Lagde noe pappdrakter etter hvert. Så første gang jeg sydde, da var jeg 5. Oi. Men jeg liker ikke å sy. Men jeg måtte sy da, fordi jeg tror det var mora mi som sa nei, jeg orker ikke å sy. Så måtte jeg gjøre det selv, ikke sant? Og så, men det ble ikke så veldig bra så, men etter hvert så lagde jeg noen Spider-Man-drakter som jeg sydde da. Men da var jeg kanskje 7 år eller noe. Det er fett. Eksisterer de fortsatt, eller? Dessverre. Det skulle jeg ønske da. Men nei. Nei, men det er kult det, ass. Den kunsten må dere jo sjekke ut. Jeg tror den letteste måten å se det på er bare å finne Hayoken på Instagram. Ja, det stemmer. Der kan dere titte og sende noen meldinger hvis dere er interessert i noe der, ass. Den må dere sjekke ut. Ja. Sjekk ut musikkvideoer på YouTube, sjekk ut Hayoken på Spotify. Og så kan vi jo kanskje snakke litt, vi snakker litt om Evneverk, som er med Martin. Mm. Som snart er aktuell med ny skive. Du er snart aktuell med ny skive, var det også rykter om? Ja, ja. Eller det er litt lengre til, kanskje? Ja, det er litt i fremtiden, men det er jo... jeg tror jeg sa vel noe om det, at jeg har sånn 5-6 låter. Ja. Men så blir det jo noe sånn, liksom slam poetry-aktig ja. Spoken word-ting der. Eller det har jeg gjort i årevis, men det blir jo mer av det. Er det konseptskive også? Nei, det er det nok ikke. Nei. Men det blir en del slam poetry ting der, i tillegg til låter, da, selvfølgelig. Skjønner. Skal vi nevne noen siste ord om Tone & Bricks? Er det noen nyheter der? Ja, nei, greia der er at vi har ikke lagd musikk på årevis. Jeg, som Tone & Bricks, vi har jo holdt foredrag i 10 år. Altså, nå er det jo noen år siden jeg sluttet, da, men Hakan han holder noen foredrag sånn solo på en måte. Yeah. Sånn at jeg er ikke foredragsholder lenger. Så det skjer ikke så mye for min del da. Nei. Nei. Skjønner. Det skjer jo veldig mye på veldig mange andre fronter også. Mm. Så det er cool det. Yeah. Dere må sjekke ut musikken til Hayoken overalt. Det har vært en glede å ha deg her på Kult TV. Er det noen... siste ord du har lyst til å si til fans og lyttere der ute? Nei. Nei? Jo da, bare sjekke Facebook da. Ja, sjekke Facebook også på. Er du ikke på Facebook, så er du ikke i livet, holdt jeg på å si. Ja, synende da, dama mi og kidsa mine og ja, alle gode. Ja, hunden min døde, Bono heter ja. Så det var trist som faen. Ja, det var det. Men, rest in peace til Bono. Ja, skal vi si hvordan Bono døde? Jeg fikk hjerneblødning. Det er litt sånn ironisk, men ja, det er ikke lov å le. Nei, beklager. Så le jeg selv. Nei, fy faen, det var et helvete. Det var det, altså. Ja. Men ja, for hjerneblødning er farlig som faen. Jeg hadde jo veldig sånn høyt blodtrykk. Det var liksom det som var at jeg hadde ikke sjekket det på årevis. Og så smalte litt, bare sånn plutselig. Men vi har ikke tid til å prate om det. Det er så jævlig interessant i forhold til hjerne. Jeg elsker hjernen, og jeg hater deler av hjernen vår. Sånn at jeg kunne prate om det her i årevis. Dere kommer til å... Beklager at jeg avbryter litt. Men ja, ja, ja. Dere kommer til å få høre en ny episode om kanskje en måned eller to eller tre måneders tid med Hayoken, der vi skal gå mer inn på hjerneblødning. Yes. Men fortsatt ha det rundt musikken da. Ja, ja, ja. Cool, dere skal få en siste låt her nå av Hayoken, som vi kjører oss ut med, som også er en utgitt låt. Ja, den er flunka ny, den er ikke, den kommer på skiva etter hvert. Ja, så en premiere her, anonymt antrekk av Hayoken. Dere har hørt på Kult TV, på Ordentlig Radio, sjekk oss ut på YouTube, sjekk ut Hayoken. Jeg heter Simon Moholt, ta vare. Anonymt antrekk. Fast mønster, monster. Jeg kan ikke slåss, jeg løper. Vondt å bli ledd. Jeg er ikke noe lea. Jeg er ikke tent når jeg penetrerer sjela. Makan til strev. Kan bli kjedelig og vanlig. Resignert og spiser ut stadig. Opp med hodet når du vandrer. Bevisst på at jeg snakker.
Når jeg snakker, ikke bak bak tuben, tar et i takket. Lite viktig som ettertrakta traktekaffe. Gikk sakte, fikk vi tatt med alle. Hva med de andre, bak tanke, bak en tanke. Urettferdig, rettferdiggjøring. Du har ikke fet når jeg drept enda en engjørning. Fortære jord, vektøkning. Glem intellektet, vi har nettsøkning. Det handler om aksept, melankolsk ansikt, anonymt antrekk. Være vanskelig er lekende lett, tilbøyelig til å hemme vekst. Det handler om aksept, melankolsk ansikt, anonymt antrekk. Være vanskelig er lekende lett, tilbøyelig til å hemme vekst. Langt unna det barnet en gang var, jeg ble usikker. Snakk om ansvar. Fremtidsplanen var ikke helt vanntett. En upopulær sannhet. Jeg er ikke fremmed for å bli til siste servering. Jakter fortsatt på en perfekt setning. Uendelig tomrom, uendelig venting. Tenking, uendelig tenking. Hva nå? Skal jeg bare la gå? Vent, bare gå akkurat nå. Fristende, pirrende stimulin ropte. Belyst, lystbetont note. Opererer uten skalpeller. Har ingen resultater heller. Annen historie, døvere anekdot. Gi meg selv en større tabbekvot. Det handler om aksept, melankolsk ansikt, anonymt antrekk. Være vanskelig er lekende lett, tilbøyelig til å hemme vekst. Det handler om aksept, melankolsk ansikt, anonymt antrekk. Være vanskelig er lekende lett, tilbøyelig til å hemme vekst. Spiller uten å telle poengen, instinkt. Verdensrommet føles så intimt. Møkkete indre, eksosanlegg. Støtter meg selv som et eksoskjellett. Blanda signaler er samla inn. Jeg må kreve plassen min. Oppvekst med slitasjeskade. Veien full av svarte katter. Fortærende, samtidig berikende. Tillit fra økende, fra minkende. Cerebral refleksjon, såpass dum. Åpner meg på et lukka rom. Det handler om aksept, melankolsk ansikt, anonymt antrekk. Være vanskelig er lekende lett, tilbøyelig til å hemme vekst. Det handler om aksept, melankolsk ansikt, anonymt antrekk. Være vanskelig er lekende lett, tilbøyelig til å hemme vekst.